Ja, her er da en liten videosnutt fra dere også i dag. Nå ser vi borte i Måldura, sånn som sist vi var her. Der er vi hit igjen i Skålefjellet. Dette over i Stongfjorden. Her er inn igjen i Bleia og Heitrenipa. Det kjente fjellet der inne. Inn igjen i Dalsfjorden. Der bort igjen på Løkkekampen som var nettopp. Vi går ned igjen der også. Hit igjen på Åsnes. Her ligger Alten ute i disen. Det går ikke dis ute. Her er det regn på gang. Her er igjen i Høgeheia, Stongfjorden, Njåset. Ja, det var da en liten slutt der inne. Veldig fint. God temperatur, litt vind. Suveren